Hei og velkommen. Jeg heter Sigrun Aasland. Jeg er nestleder i Tankesmien Agenda. Jeg vil gjerne begynne med å si gratulere med dagen til alle dere som hører på denne spesialsendingen vår om arbeidslivet vårt i krise og etterpå. Vi har altså i Norge feiret 1. mai med faner og tog siden 1890. Men i år er alt annerledes. Vi er midt i en helsekrise, men det har også avstedkommet en betydelig økonomisk krise. Det internasjonale pengefondet har spådd at denne krisen kan bli verre enn depresjonen på 30-tallet. Krisen kommer til å koste mye her i Norge også. Pengene sitter løst, og oljefondet tømmes. Over 400 000 mennesker er nå helt eller delvis arbeidsledige, og samtidig som mange blir permittert. Men så var det jo ikke helt sånn at alt var skyfri himmel før koronakrisen rammet oss heller. Og når vi etter hvert gradvis skal øke aktiviteten i Norge og få økonomien på fote, så kommer vi til å komme på igjen mange av de utfordringene som vi allerede visste om, som er mer langsiktige og som ikke har blitt borte. Vi har økende lønnsforskjeller, vi har sosial dumping og arbeidslivskriminalitet som vi ikke har klart å kvitte oss med. Store digitale endringer vil gjøre at mange arbeidsoppgaver og flere yrker kanskje rett og slett blir borte. Og samtidig med koronakrisen så har vi altså fått en oljepris i fritt fall. Oljeinntektene våre kan komme til å falle mye raskere enn vi hadde sett for oss, uavhengig av hva politikere bestemmer seg for. Og vi har noen internasjonale klimamål som skal nås på mindre enn 10 år og som kommer til å påvirke norsk arbeidsliv. I dag skal vi konsentrere oss om to store oppgaver arbeidslivet vårt står overfor, og hvordan jobber og penger kommer til å fordeles fremover. Og siden det er 1. mai så har vi invitert juvelen i det norske arbeidslivet, partene, det vil si LO og NHO, og vi skal snakke litt med de etterpå. Fordi det er jo sånn at det de blir enige om, det blir som oftest sånn. Og jeg er litt nysgjerrig på hvor likt eller ulikt de ser på verden og på de oppgavene som arbeidslivet står overfor. Men før vi slipper de til, så skal vi snakke med to som har tenkt mye på livslang læring og kompetanse, men også på grønt skifte og klimapolitikk. Og jeg vil gjerne ønske velkommen til alle i panelet aller først. Og vi har med oss Peggy Hessen Følsvik, som er første nestleder i LO. Og så har vi Jan Christian Vestre, som er daglig leder i Vestre AS. Sigrid Hagerup Melhus, som er rådgiver i Tankesmien Agenda, og sist men ikke minst Nina Melsom, som er direktør for arbeidsliv i NHO. Og jeg begynner med deg, Jan Christian. Du er daglig leder i familiebedriften Vestre AS, som lager og eksporterer bymøbler og legger mye stolthet i å gjøre det med norsk arbeidskraft og bærekraftige materialer. Og dere lager altså utemøbler og parkbenker som skal bringe folk sammen. Men det går jo ikke nå. Hvor annerledes er det å drive industri og eksport i den krisen vi står i nå? Det var jo et ledende spørsmål det der, da, fordi markedet for sosiale møteplasser og noen som skal føre folk sammen, det har vel vært bedre, får vi si. Men vi forsøker å tenke positivt og se fremover, og vi er ganske heldige fordi vi har ikke kommet i en situasjon så langt der vi har vært nødt til å permittere noen. Og jeg vil veldig gjerne unngå å permittere noen også, så når vi har noe litt mindre å gjøre, så bruker vi den tiden til sånne oppgaver som vi aldri har tid til ellers. For eksempel kompetanseheving, og vi gjør vedlikeholdsoppgaver, og vi jobber med en del utviklingsprosjekter. Og så tror jeg at når koronasituasjonen er over, og vi igjen gradvis kommer tilbake til det samfunnet vi alle sammen kjenner og er så glad i, så vil jo det grunnleggende behovet for å omgås med andre mennesker og sosialiseres og møtes, enten det er i byrommet eller det er på de andre fellesskapsarenaene vi har, det tror jeg ikke vil avta, så det vil fortsatt være behov også i fremtiden. Men akkurat nå er situasjonen ganske krevende, både for oss og våre samarbeidspartnere og leverandører i hele Skandinavia. Mm. Vi skal ikke bare snakke om møbler, for jeg var inne på dette med at det er sånn dobbelt krise. Det er koronakrise, og så er det oljepriskrise egentlig også. Hvorfor er det så vanskelig å omstille økonomien vår i grønnere retning? Ja, det er et veldig stort vanskelig spørsmål også. Da. Det er nok ikke noen enkle svar på det, men jeg synes det er litt viktig at vi husker på at akkurat nå er vi jo i en ekstraordinær krise som skyldes at store deler av samfunnene våre
stengt ned på grunn av koronasituasjonen. Men vi hadde jo noen underliggende faktorer i norsk økonomi også før dette, som var ganske bekymringsfulle. For eksempel så var Norge et av landene i Europa i fjor med svakest økonomisk vekst. Vi vet at Norge gjennom de siste 20 årene det landet i hele OECD-området som har tapt størst markedsandeler målt i eksportvolum. Handelsunderskuddet vårt fra fastlandet mer enn doblet de siste 10 årene. Fastlandsinvesteringene i industrien nesten ikke større enn de var under finanskrisen i 2008. Og hadde like mange prosent av oss vært i jobb i fjor som for 10 år siden, så skulle vi altså hatt 150 000 flere jobber i dette landet. Så det jo en del underliggende signaler og faremomenter med norsk økonomi som har vært der en stund, som kanskje tyder på at vi ikke lykkes så godt med denne omstillingen som vi kanskje håper at vi har fått til. Og så har det vært smurt og hjulpet av ganske høy oljepris, men nå altså oljeprisen mer enn redusert med 2/3 bare på 3 måneder, og da får vi en dobbelt negativ effekt på økonomien. Det ene at inntektene faller fordi oljeprisen lavere, men det viser også en helt annen sårbarhet med tanke på resten av økonomien, fordi vi har gjort oss såpass avhengig av en næring. Så jeg håper jo at så snart vi kommer tilbake i normal aktivitet igjen, så bør vi få en ganske solid og prinsipiell diskusjon også på tvers av blokkgrensen i Norge for hva vi skal leve av i framtiden, hvordan vi kan akselerere utviklingen mot et grønnere samfunn, og da både gjøre noe som monner for klimagassutslippene, men også sørge for at vi får i gang økonomien på fastlandet, øker investeringene på fastlandet, får flere i jobb på fastlandet, for der det altså stort potensial. Norge har fantastiske muligheter, men vi må gripe dem, og vi trenger da å samle kreftene. Så jeg bare legger til, jeg synes det litt interessant, jeg nevnte det også, men for 3 måneder siden så var det et stort seminar i Oslo som heter Bratteli-seminaret, oppkalt etter tidligere statsminister Bratteli, hvor dette også var tema. Hvordan kan vi få opp aktiviteten i de grønne næringene, hvordan kan vi speede opp den grønne omstillingen, og da våget jeg meg frem på med en idé eller et tankeeksperiment om kanskje skal vi være villige til å revurdere litt av de virkemidlene vi har. Kanskje skal vi til og med være villige til å diskutere handlingsregelen og se på om handlingsregelen, og i hvert fall hvordan den tolkes i en ganske konservativ forstand, står i veien for å få i gang aktiviteten sånn at det monner. Og da tenker jeg på de store prosjektene, flytende havvind, karbonfangst og lagring, hydrogenproduksjon, mye av det som vi vet at norske ingeniører og norske fagarbeidere står klar med. Men hvor det mangel på penger, og da satt i hvert fall en tidligere finansminister i salen, og jeg så vedkommende rynket ganske brutalt på nesen at det var et uhørt forslag å ta opp til diskusjon, mens nå 3 måneder etterpå så bruker vi jo oljepenger over en lav sko, nesten uten å diskutere det, og vi vet heller ikke rekkevidden av disse investeringene, og hvor mye det faktisk koster oss. Så jeg håper når vi kommer tilbake igjen, at det kan være mulig å ta de diskusjonene igjen, og se på om vi kanskje må endre litt politikken, og ikke minst endre hvordan vi bruker de økonomiske reglene vi har laget oss, og kanskje ikke så robuste i møte på den omstillingen vi skal få til. Mm. Sigrid, du har jobbet mye med denne grønne omstillingen, og hva vi skal gjøre for å skape nye jobber i norsk økonomi. Men så det jo sånn nå, som jeg nevnte innledningsvis, at vi har en historisk høy arbeidsledighet. Det jo ikke så lett da, å snakke om omstilling og endringer i økonomien når på en måte mange egentlig bare er opptatt av om de får beholde jobben og gå tilbake til den jobben de hadde etter denne krisen. Kan du forstå at folk er urolige for jobben sin? Er det tiden nå å snakke for grønn omstilling og grønn vekst, eller skal vi bare komme oss gjennom denne ene krisen vi står i? Nei, jeg skjønner veldig godt at folk er bekymret for jobben sin. Og SSB kommer med noen prognoser for norsk økonomi nå nylig som viser at det, eller som ifølge SSB da, så vil arbeidsledigheten kunne holde seg på et ganske høyt nivå over lengre tid. De la vel til grunn en ledighet på 6% i år, og at den vil være på minst 5% i 2023. Og så vet vi også at av det lille vi vet da, forløpig av forskning og tall fra koronakrisen, så ser vi også at den krisen rammer veldig ulikt. NAV har jo kommet med noen tall som viser at de som i størst grad har mistet jobben sin, jo de som allerede har lav inntekt, lite formell kompetanse, og selvfølgelig de midler til de ansatte. Og så det også sånn at de som jobber i privat sektor hardere rammet enn de som jobber i offentlig sektor. Og så kan det jo da, som Jan Christian var inne på, det kommer litt i bakgrunnen i den krisen vi står i nå, at
Også før koronakrisen så var norsk økonomi I en ganske stor endring. Vi har visst lenge at oljeinntektene vil bety mindre for oss, at vi skal halvere utslipp av klimagasser frem til 2030, og at vi sårbare I Norge fordi vi veldig avhengig av en oljenæring som ikke hvor på en måte ned altså hvor produksjonen ikke går jevnt nedover I takt med med lavere etterspørsel etter fossil energi globalt, men hvor investeringer, arbeidsledighet eller sysselsettingsbehov, oljepris går ganske humpete da, for å si det sånn. Og så så vi også før denne krisen inntraff at vi har fått et grønt gjennombrudd I finansmarkedene, som skjedde I fjor, hvor vi ser at det går ganske store kapitalstrømmer mot mer fornybar energi på bekostning av forurensende virksomhet. Og på toppen av dette her med klima... Altså de som har mye penger bruker pengene sine på andre måter enn før, eller kan du forklare Ja, med privat kapital I større grad, altså det klimarisiko da, verdsettes eller tas mer inn I vurderingen av hvor private investorer putter pengene sine. Så det blir vanskeligere for forurensende virksomhet å få tilgang til tilstrekkelig kapital for å gjøre investeringer. Og det har skjedd litt sånn gradvis, men særlig I 2019 så kom det virkelig store endringene innenfor det, og så vet man jo ikke hvor lenge, I hvilken grad det var og sånne ting, men det I hvert fall den trenden som har vært frem til nå. Og så I tillegg da, så det den digitaliseringen og automatisering som vi vet endrer norsk arbeidsliv, og alt dette her jo litt sånn, man kan bli litt sånn, det litt sånn dystert, og kan jo få mange til å bli bekymret på jobben sin, men da det også viktige ting å ta med seg for de som bekymret for fremtiden sin, at det flere kjennetegn med norsk økonomi og norsk arbeidsliv som særlig bra og som kan bidra til å dempe de negative effektene av oljekrise, oljeprisfall og koronakrise. Og det særlig tre forhold som verdt å ta med seg. Og det første handler jo om at det ingen land I verden som har så god råd som vi har I Norge. Og vi bruker mye penger på å holde liv I bedrifter og på å sikre inntekten til de som mister jobbene sine. Og vi pleier jo å si I Norge at vi tar vare på arbeidstakerne og bedrifter med fremtidspotensial I Norge. Vi holder ikke fast på produksjon som ulønnsom og utdatert. Altså, vi har akseptert at vi som en liten, åpen økonomi må delta I en ganske rå global konkurranse. Men vi tar altså da vare på folkene og bedriftene, og de stadig mer lønnsomme bedriftene fortrenger de bedriftene som mindre lønnsomme. Og erfaringen jo det at vi da sier at økonomien vår hele tiden omstiller seg. Arbeidstakerne flytter seg til bransjer og arbeidsplasser med større verdiskapingspotensial. Og sånn har vi blitt rikere. Og det gjør at vi har kommet ganske godt ut av kriser også tidligere. Og det andre kjennetegnet ved Norge som veldig positivt å ta med seg selvfølgelig at arbeidstaker I Norge har veldig verdifull og spissa kompetanse. Vi vet jo at veldig mye av det norske arbeidstakere kan, det som vi på lengre sikt vet den globale etterspørselen vil konsentrere oss om. Om det utvikling av avansert teknologi eller bærekraftig matproduksjon, ren energi og så videre. Og at vi har en arbeidsstyrke med så høy kompetanse kommer jo delvis av lønnsdannelsen vår. Altså vi har et høyt lønnsnivå, og for å forsvare det lønnsnivået så må vi hele tiden investere I dyktige ansatte. Og så det selvfølgelig det siste kjennetegnet ved norsk økonomi som kan dempe de negative konsekvensene av den krisen vi står I. Det handler om at vi har et organisert arbeidsliv og et trepartssamarbeid. Det 1. mai, så det selvfølgelig anledningen å ta opp det, men det organiserte arbeidslivet har en så stor betydning for den norske rikdommen og velstanden at man ikke, altså man kan knapt understreke det nok. Vi blant land I verden som har høyest organisasjonsgrad, ca. 50% av arbeidstakerne og mange bedrifter med I arbeidsgiverorganisasjonene. Og det gjør jo at vi koordinerer oss veldig godt. For eksempel nå under koronakrisen så får jo politikerne gjennom politikk ganske fort når man involverer LO, NHO og de andre partene. Og det blir mindre konflikter som gjør at sånne prosesser låser seg. Ja, og det at vi har en høy organisasjonsgrad vil selvfølgelig også hjelpe oss veldig mot overgangen til et grønnere samfunn, fordi man kan få til så effektive løsninger når arbeidsgiversiden og arbeidstakersiden sammen går sammen om politiske tiltak. Men det forutsetter jo selvfølgelig, eller det kommer ikke til å skje av seg selv, så det forutsetter ganske kraftig politikk, og det kommer vi å komme tilbake til etterpå. Mm. Men du nevnte, Jan-Christian, at pengene sitter ganske løst nå. Bruker man de pengene, hvis vi skulle komme ut av denne krisen også litt grønnere, da,
Og med litt mer langsiktig økonomi, bruker vi pengene riktig for å få til det, tror du? Det litt tidlig å si, fordi nå handler det jo veldig mye om krisetiltak for å avverge de økonomiske konsekvensene som kan bli ganske stygge på kort sikt. Så all honnør til alle som stiller opp der, ikke minst partene i arbeidslivet, som på veldig kort tid har kommet med gode forslag til hvordan dette kan håndteres. Men på lengre sikt så er det jo helt åpenbart at vi må sørge for at de midlene som brukes, og spesielt når vi bruker fellesskapets midler på å sette i gang nye næringer, forsterke eksisterende næringer, at det er bærekraftig på lang sikt. Og da tenker jeg at det er ikke noen motsetning mellom hva som er klimavennlig og hva som er økonomisk bærekraftig, fordi at i den fremtiden som vi alle har foran oss, så vil det ikke være noe som er økonomisk bærekraftig hvis det ikke samtidig er miljømessig bærekraftig. Og derfor så må vi slutte å snakke om det som to forskjellige ting, og så må vi heller se på hvordan vi kan gjøre begge deler på en gang. Og da er ikke jeg noen talsperson for at vi skal ha noe uanstendig pengebruk eller hive penger etter alle mulige slags gode forslag. Det skal være ganske strengt hva vi støtter og hva vi ikke støtter, og vi bør kanskje være enda tydeligere på å støtte prosjekter og aktiviteter som både har store ringvirkninger, men som ikke minst kan skape arbeidsplasser og investeringer ikke langt der fremme, men nå med en gang. Og virkeligheten er jo at hvert eneste år så bruker vi ca. 25 milliarder kroner i året av skattebetalernes penger på dette såkalte virkemiddelapparatet. Det er Innovasjon Norge, og det er SIVA, og det er GIEK og eksportkredit, og det er en del statlige ordninger som skal bidra til å fremme næringsutvikling i Norge, så det er mye penger der. Jeg tror jo med fordel nå at man ganske raskt skulle taktet om en stor andel av de 25 milliardene, og først og fremst forsøkte å bruke de på konkrete investeringsprosjekter som mer eller mindre er nøkkelferdige og som raskt kan settes i gang, fordi det vet vi skaper arbeidsplasser, det skaper ringvirkninger og det skaper eksportinntekter, ikke om 2, 3, 4 og 5 år, det gjør det forhåpentligvis også, men det skaper dem allerede nå. Så det er i hvert fall en ting man kan gjøre. Hva slags prosjekter er det du ville brukt penger på da? Vi har jo noen sånne helt åpenbare store nasjonale prosjekter. Jeg nevnte jo et par av dem tidligere, flytende havvind for eksempel, som vi jo i Norge har pratet om i veldig, veldig, veldig mange år, men det blir mye prat. Nå skal Equinor bygge verdens største park. Det er 11 møller i Nordsjøen. Det er et veldig bra prosjekt, men de 11 vindmøllene er ikke nok for å lage en robust næring i Norge som skaper masse arbeidsplasser langs kysten vår. Da trengs det mye større installasjoner, flere møller på plass for å få ned prisen og få opp volum. Vi har diskutert karbonfangst og lagring i mange år. Det er to konkrete prosjekter, et i Brevik i Telemark og et her i Oslo, som er mer eller mindre klare til å realiseres, men der har ikke regjeringen klart å bestemme seg enda om man vil bruke penger på dette, om vi skal bygge ett eller to. Hadde jeg bestemt, så hadde vi bygd to for lenge siden, fordi vi vet at dette har stor klimaeffekt, og det kan skape opp mot 70 000 arbeidsplasser, ikke langt der fremme, men nå ganske snart. Vi har naturgassen vår, som er en fantastisk naturressurs. Kombinerer vi det med karbonfangst og lagring, så kan vi produsere hydrogen, som også kan elektrifisere fly, det kan elektrifisere containerskip, det kan ha en massiv konsekvens positivt for klima, og sjøfartsnasjonen, den maritime nasjonen Norge, som har verdens beste ingeniører og fagarbeidere, selvfølgelig er det jo vi som skal gjøre det, men da må vi sette det i gang. Og sånt er det en hel hev med store nasjonale prosjekter. Og så får vi være litt pragmatiske med hvordan vi gjør det. Noe skal være privat, kanskje skal det være et utstrakt samarbeid mellom offentlig og privat, kanskje er det på tide igjen at vi lager noen statseide industrielle lokomotiver som gradvis kan delprivatiseres og tas over av det offentlige. Det er ikke jeg så opptatt av. Det viktigste er at man faktisk gjør det. Og et tredje element man kan gjøre som har stor effekt tidligere er jo å stimulere etterspørselen gjennom at man også gir kommunene og fylkene og regionene mulighet til å sette i gang en del vedlikeholdsoppgaver. Altså, dette landet har jo en masse uløste oppgaver, selv om det er et fantastisk godt land å bo i. Så er det jo mange oppgaver der ute som fortsatt er uløst, og gjennom å bruke offentlige midler så kan man sette i gang en del av disse vedlikeholdsprosjektene som før eller senere skulle ha blitt realisert, og på den måten blant annet stimulere bygg- og anleggssektoren og en rekke andre industrier som har jo mer positiv langsiktig effekt sammenlignet med å gi kontantstøtte til bedriftene som ikke har noen garanti for at faktisk blir brukt til å skape nye arbeidsplasser. Så mulighetene, helt enig, mulighetene er enorme i dette landet. Det handler faktisk først og fremst om vi har handlekraft nok til å faktisk gripe dem, og ikke minst når koronasituasjonen forhåpentligvis er over, om ikke så alt for lenge, at vi da kan få i gang en skikkelig diskusjon om hvilke store grep vi må ta for å sikre at Norge også de neste 50 årene er et rikt og lykkelig land å bo i, og leve i, og vokse opp i.
det mer rom for sånn skikkelig store prosjekter med offentlige midler nå, som vi har blitt så vant til å bruke mye penger, Sigrid? Eller det motsatt ingenting igjen til de store prosjektene etterpå? Nei, altså nå ser man jo både potensial og viljen til å bruke penger når det en krise. Og klima- og miljøkrisen også en krise. Og det, bare for å følge opp litt det som Jan Christian snakker om, så kan man jo si at tiden i Norge overmoden for en mer aktiv næringspolitikk, som ser da næringsutvikling og klimapolitikk i en helhet. Fordi vi nødt til å få ned utslippene på samme tid som folk beholder jobbene sine, og på samme tid som vi produserer varer og tjenester som vi vet at vil være global etterspørsel etter, eller så vil jo ikke den grønne omstillingen som vi må gjennom være, eller så vil ikke den kunne være rettferdig. Og vi vet jo at veldig mange bedrifter i Norge veldig klar og har veldig lyst til å være med på en sånn grønn utvikling, men de trenger mer drahjelp enn det de får i dag. Det tilbakemeldingen fra næringslivet i veldig mange sammenhenger, innenfor maritim næring, innenfor industri og så videre. Og det handler jo om da at myndighetene må mer på banen for å bidra til den teknologiutviklingen. Altså vi jo et lite land, vi har begrenset folk som jobber i, som har kompetanse som trengs, så vi nødt til å enes om noen områder som vi rett og slett har tenkt å ha et fortrinn innenfor. Og det kan være mye som Jan Christian snakker om, det kan være flytende havvind, det utslippsfrie skip, sirkulære løsninger som vi kan komme mer inn på oss etterpå. Og vi må da sette tydelige politiske mål som vi strekker og setter, altså helt konkret hvor store har vi tenkt å bli på dette i Norge, sånn at vi skaper forutsigbarhet og retning for bedriftene. Og da, dette kan være hårete mål som gjør at vi på en måte presser fram en grønn innovasjon som veldig vanskelig å få til for bedrifter, fragmentert, men som mye lettere å få til når man koordinerer seg mer mellom myndighetene og næringslivet. Hva et sånt hårete mål? Hva slags mål ville du satt? Ja, man kan sette, altså MDG hadde for eksempel foreslått mål for flytende havvind, som de mener kunne skape 27 000 nye arbeidsplasser innen en tiårsperiode. Arbeiderpartiet har vært veldig offensive og kommet med en plan for en statlig satsing for et industrieventyr innenfor hydrogen, som også kan skape veldig mange arbeidsplasser. SV har jobbet med dette her også som en del av deres grønn ny deal, som jeg vet at de fokuserer mye på maritim næring. Og jeg vet at Senterpartiet har vært veldig opptatt av verdiskaping på norske naturressurser innenfor bioøkonomien. Og så kunne man tatt mange flere eksempler, men det i hvert fall blant noen av de partiene jeg vet har jobbet mye med det. Det kunne vært altså akkurat hva målene skal være. Det må man jo utvikle sammen med næringslivet. Det ikke sånn at man kan sitte på et kontor og bestemme hvor store vi skal bli på det og det. Det jo noe som nettopp skjer i det strategiske partnerskapet da, som mellom myndighetene og næringslivet. Men at man da skreddersyr også et virkemiddelapparat, en helhet, som gjør at man får utviklet det potensialet. Ja, to helt åpenbare sånne mål er jo å si at i løpet av 10 år, så skal vi doble verdien av norske fastlandsinvesteringer, for det vet vi skaper arbeidsplasser. Og i løpet av 10 år så skal vi doble verdien av norsk fastlandseksport. Det trenger vi årene fremover for å betale for importen. Så enkelt er det. Det to ting. Og da bør egentlig bestillingen til oss i det private næringslivet fra næringsministeren og partiene på Stortinget være at alle de bedriftene, landsdelene, bransjene, sektorene, teknologimiljøene som kan være med på denne eksport- og fastlandsinvesteringsdugnaden, trenger vi. Og så må man spørre oss hvilke tiltak og konkrete virkemidler er det deres næringer trenger for å være med på denne dugnaden. Så må vi bruke det handlingsrommet vi har i henhold til EØS-regelverk og i henhold til internasjonale handelsavtaler. Maksimalt utnytte det så godt som vi kan. Der har vi fortsatt ganske mye å gå på i Norge. Jeg veldig for at vi skal oppfylle alle internasjonale forpliktelser, men vi trenger jo ikke å være best i klassen på å overoppfylle forpliktelsene våre. Vi må bruke det handlingsrommet vi har for å støtte næringslivet vårt på en aktiv måte, og da jeg helt sikker på at det et stort, stort, stort potensial i veldig mange næringer i dette landet som allerede finnes, og som står klare og som har lyst til å være med. Og så må vi ikke glemme når vi nå prater om flytende havvind og hydrogen og karbonfangst og lagring, alt dette er veldig bra, så må vi ikke glemme at Norge fortsatt helt avhengig av at olje- og gassnæringen går bra en del år til. Vi har gjort oss så avhengig av den næringen. Den har så usedvanlig stor betydning for norske inntekter, for arbeidsplasser, for kysten vår, for hele leverandørindustrien, at hvis olje- og gassnæringen nå går inn i en nedgang
vedvarende nedgangsperiode, så vil det ha store, store negative konsekvenser for norsk økonomi, og jeg er neimen ikke sikker på om det er bra klimapolitikk heller, fordi man kan like eller ikke like det, men sannheten er at i en del år til, så vil det være etterspørsel etter fossile brensler. Vi håper alle at det grønne skiftet skal skje så raskt som mulig, men det er en etterspørsel etter olje og gass der ute, og da mener jeg det er mye bedre å produsere det i et land som gjør det med en tredjedel av klimagassutslippene, sammenlignet med for eksempel olje fra Midtøsten eller Russland eller andre steder, inntil vi har fått på plass fornybare teknologier som gradvis kan erstatte dette. Så det er også veldig viktig nå at vi ikke gjør dette til en motsetning eller en kamp mellom om vi skal satse fornybart eller olje og gass. Sannheten er at vi trenger begge deler i en ganske lang, overskuelig fremtid. Så er det noen som tror at den fremtiden er veldig lang. Verdens energibyrå for eksempel har jo konstant undervurdert hvor raskt utviklingen mot fornybare løsninger kommer. Prisen på sol for eksempel har falt med 300% siden 70-tallet. Nå er det billigere enkelte steder i Tyskland å bygge ny fornybar energi fra sol og vind enn det er å holde i live gamle kullkraftverk som allerede er avskrevet og nedbetalt for mange år siden. Og hvis den utviklingen fortsetter med samme tempo som nå, så er det ikke lenger et politisk spørsmål hvor lenge vi skal produsere olje og gass i Norge. Da er det et rent etterspørselsspørsmål hvor verden kommer til å oppdage at fornybare teknologier blir billigere enn vår fossile energi. Og da kan vi prate på inn- og utpust om hvor grønn vår naturgass er, men det vil ikke være kunde for den der ute. Om det er om 20 år, eller om 30 år, eller 40 år, det er det ingen av oss som vet, men vi må forberede oss på at det kommer til å skje, om vi liker det eller ikke, og derfor så må vi få opp tempo på omstillingen for å sikre at vi også er et godt land i fremtiden å bo i. Sigrid, vil du si noe om jobbene? Jeg bare tenkte når du spurte oss om det med nå bruker vi penger nå, har vi penger til grønn omstilling, og det er selvfølgelig at de pengene vi bruker nå også bidrar til å sikre, altså på kort sikt jobber, men på lang sikt jobber også, for vi har jo nå erfaring fra finanskrisen. Den gangen så vi at utslippene gikk ned under selve krisen, og så økte de enda raskere når man skulle bygge seg ut av krisen, og det var jo blant annet fordi man hadde tilgang til mye billig fossil energi, som på en måte fungerte som motoren i den økonomiske veksten etterpå, og at krisepakkene som myndighetene i mange land iverksatte bidro nettopp til å på en måte sementere den næringsstrukturen som allerede eksisterte. Og heldigvis er det mye diskusjon nå på Stortinget og i samfunnsdebatten om hvordan man skal få til denne kombinasjonen av både kortsiktige og langsiktige jobber, og da kommer man nettopp inn på det som Jan Christian også snakker om, at den erkjennelsen av at veldig mye av den teknologien som vi ønsker fremover, den kommer selvfølgelig fra oljeindustrien, og vi må klare å ha de to tankene i hodet samtidig. Jeg har lyst til å spørre deg om et helt annet problem i arbeidslivet, som handler om digitalisering, og nå vet vi jo ikke helt hvor intelligenten, kunstig intelligensen for eksempel er. Ofte tenker jeg at den ikke er så veldig smart, men vi vet at mange oppgaver i arbeidslivet kommer til å forsvinne. Veldig mange færre mennesker kommer til å jobbe i butikk. Roboter kan sikkert lage møbler også. Er det sånn at går vi i retning av et samfunn der det er mye færre jobber og mange flere maskiner, Sigrid? Altså, vi har jo hørt veldig lenge om betydningen av digitalisering og jobber som forsvinner og robotene som kommer og tar jobbene våre. Og så har vi i tankes min agenda, vi har jobbet en del med varehandelen, og varehandelen er en veldig interessant bransje å se på. Nettopp man skal skjønne de konkrete konsekvensene av digitalisering for arbeidslivet. For at det er en bransje som allerede er veldig godt i gang med den digitale omstillingen, med netthandel og selvbetjente kasser og i det hele tatt. Og det er en veldig, veldig viktig næring for norsk økonomi. Det er jo 375 000 mennesker som jobber der. Altså den største kommersielle næringen i Norge. Veldig mange som er sysselsatt. Så også den politikken, eller det som fungerer for å holde på arbeidsplassen og jobbene der, det har stor overføringsverdi til andre bransjer. Og det vi ser, det er jo at i den bransjen, selv om det har skjedd mye, altså blitt tatt i bruk mye ny teknologi, de siste årene så er det fremdeles mange som jobber der. Det er behov for arbeidstakere, selv om man får selvbetjente kasser og så videre. Men handel og kontor for eksempel har jo kommet med framskrivninger som peker på at ca. 10% av jobbene kan forsvinne innen 10 år på grunn av digitalisering. Og det som også er tydelig er at de som jobber der får kanskje noe annerledes arbeidsoppgaver av den digitaliseringen, at det blir mer
altså de må gjøre et bredere spekter av arbeidsoppgaver når netthandel og fysisk butikk integreres, for eksempel. Og så tenker jeg at det veldig viktig når man snakker om liksom, kommer teknologi til å ta jobbene fra folk. Det handler jo også om, altså det ikke noen sånn effekt som bare kommer utenfra, som vi ikke har noe kontroll på. I den grad, altså en bransjes verdiskapingspotensial avhenger veldig mye av kompetansen til de som jobber der. Og i varehandelen så vet vi at det stort behov for kompetanseløft. Vi gjorde en spørreundersøkelse blant medlemmene til Handel og Kontor i høst, som viste at veldig mange av de som jobber der sier de har lyst på mer kurs, opplæring, særlig innenfor teknologi, men innenfor miljøvennlig handel og så videre. Og så ser vi også at veldig mange av de som jobber i bransjen ikke opplever at de får den opplæringen og kursingen som de trenger. Og det kunne vært veldig viktig å få til et sånn skikkelig kompetanseløft, både for de som jobber i varehandelen, men også generelt i norsk arbeidsliv, nettopp for å på en måte styrke innovasjonsevnen til varehandelen og andre bransjer som utsatt for store endringer. Og nå det jo kommet forslag om en kompetansereform, det kom jo en stortingsmelding om en kompetansereform nå nylig, og det skal kanskje, kan kanskje LO og NHO kommentere mer på selve innholdet i den. Men generelt sett så det viktig at når man skal få til et så omfattende kompetanseløft som det behov for i norsk arbeidsliv, at det skjer med utgangspunkt i trepartssamarbeidet. Fordi LO, NHO, partene i arbeidslivet så tett på de endringene som de vet hvor skoen trykker i arbeidslivet, og så videre. Så det veldig, veldig viktig at når vi setter i gang så store endringer som en kompetansereform, så må det skje med utgangspunkt i partene. Ja. Ja, Kristian, du benytter anledningen under krisen til å investere i folks kompetanse, sa du. Er det bare du som gjør det, eller tror du mange arbeidsgivere tenker sånn nå? Ja, det tror jeg det og det håper jeg det. Og det jo en god timing å gjøre det på, og så det jo selvfølgelig sånn at vi skulle jo gjerne ønsket oss at rammevilkårene for å investere i egne medarbeideres kompetanseheving var bedre, og vi ønsker absolutt velkommen en kompetansereform. Dette jo for så vidt også et av de tingene vi har pratet om i Norge så lenge jeg kan huske, og det har vært både meldinger og strategier og handlingsplaner, og jeg vet ikke hva vi ikke har hatt, men problemet jo at de midlene som satt av disse prosjektene måne jo ikke... Det koster masse. Ja, det koster, men det jo... Altså, vi som i næringslivet så vet vi at for å ha noe å leve i fremtiden, så må vi investere. Eller du i jordbruket, så vet du at du må sette poteter for å få en avling. Og det litt det samme med det her, at ja, det har en kostnad å investere i folks kompetanse og sørge for at nordmenn blir det folkeslaget, eller i hvert fall skal vi si, den nasjonen i verden, som har best forutsetninger for å ta i bruk digitalisering i produksjon og i varehandel og alle de andre næringene våre. Selvfølgelig har det en kostnad, men hvis vi ikke gjør det, så vil jo kostnaden være mye større, fordi vi evner ikke å kunne konkurrere i fremtiden, og vi kan få mange som arbeidsledige. Så selvfølgelig det en smart måte å bruke midlene på. Det derfor vi har en velferdsstat, fordi velferdsstaten skal løse sånne oppgaver som det der. Så jeg håper det flere som vil gjøre det, og så jeg også veldig optimist, fordi jeg tror jo at vi som representerer fastlandsindustrien, et av de store problemene, eller ikke problemer, for det helst utfordringer da, men utfordringene i mange år har jo vært at vi har så høyt kostnadsnivå, og det gjør at dessverre har jo veldig mye av for eksempel ferdigvareproduksjon flyttet ut til disse såkalte lavkostlandene. Og det vi nå ser med digitalisering og automatisering jo at en del av den produksjonen som ikke var konkurransedyktig å gjøre i Norge, den har nå blitt konkurransedyktig å gjøre hjemme, fordi vi kan løse oppgavene smartere, vi kan gjøre det raskere, vi kan gjøre det bedre enn våre konkurrenter i de såkalte lavkostlandene. Og det betyr jo at en del bedrifter som har flagget ut, kan flagge hjem igjen, det bra, og det betyr altså at en del industribedrifter som kanskje ellers ikke ville sett dagens lys i Norge, ser dagens lys i Norge. Så skal jeg skynde meg å si at jeg veldig for at vi har åpne grenser og frihandel og en globalisert økonomi. Det en liten økonomi som Norge helt avhengig av, så det også veldig viktig at vi ikke nå etter korona blir mer proteksjonistiske og nasjonalistiske og lukker grensene og bare skal velge norsk, fordi det det vi som kommer til å betale den største regningen for, men det betyr ikke at vi ikke skal fremme norsk verdiskaping og norsk næringsliv og legge til rette for at norske bedrifter blir konkurransedyktige både hjemme og ute. Det vi helt avhengig av å få til mer av, og som jeg sa i sted, vi har alle muligheter i dette landet, vi har fornybar energi, vi har verdens beste og mest miljøvennlige råd. Vi har den norske modellen som alle prater om, vi har et høyt utdanningsnivå, vi raske på omstilling, vi har høy produktivitet.
Så det egentlig å gripe muligheten og ikke snakke så mye om dem, tror jeg, så det ikke så mye å være bekymret for i årene fremover. Jeg i hvert fall veldig optimistisk. Og med den optimismen så skal vi si tusen takk til Sigrid og Jan Christian. Og så skal jeg få spørre, ønske velkommen først, Peggy Hessen Følsvik og Nina Melsson, henholdsvis fra LO og NHO. Og først gratulerer deg med dagen, Peggy, siden dette sendes altså 1. mai i P2, og vi snakker om det norske arbeidslivet. Og vi har jo vært inne på allerede at arbeidslivet i endring. Det ikke så mange jobber igjen til de som ikke har formell kompetanse, stadig færre i hvert fall. Varehandelen, som altså alle de som jobber i butikk og som har jobbet, kanskje blant de som har jobbet hardest under den krisen vi står i nå, sitter også med kunnskap om at flere 100 000 jobber kan forsvinne, fordi vi betaler digitalt og handler på nett. Og så jo, som Jan Christian sa, alle jo enige om at kompetanse viktig. Vi har snakket om kompetansereform i hvert fall 20 år. Men det likevel sånn at noen får mer etterutdanning gjennom yrkeslivet enn andre. Og behovet bare øker. Så da lurer jeg på, hva vil dere ha dere i LO? Og hva vil dere gi dere i NHO? Og kan dere spleise, og blir det nok penger? Peggy, først. Ja, jeg jo helt enig med deg, Sigrun. For det første at det mange innenfor varehandelen og de syrka som har jobbet veldig bra gjennom denne krisen nå. Det vi alle sammen veldig glad for. Men det gjelder jo stort sett av dagligvarebransjen. Og så har vi jo sett de andre bransjene som går på tekstil og sko og alle disse her andre delene av varehandelen har det jo ikke gått så bra med. Mange der permitterte nå. Og det jo typisk de som vi gjerne skulle ha truffet og brukt muligheten nå til videreutdanning og til påfyll. Vi vet også at det store deler av varehandelen som sysselsetter viktig for disse gruppene, de som har minst kompetanse i utgangspunktet. Vi vet at vi har 600 000 i Norge som ikke har fullført videregående opplæring, og mange av de havner nettopp innenfor varehandel og servicenæringene. Og så ser vi også nå at det de som rammes fortest, som nå permitterte, og som vi nok må innse også etter hvert mange av de kommer til å stå uten jobb når vi kommer litt lenger ut i denne krisen her. Så vi har jo vært opptatt lenge av å styrke kompetansen til disse som har minst kompetanse i utgangspunktet, men også må vi bli flinkere på yrkesfagsutdanning, fordi vi trenger gode fagarbeidere i dette landet. Hvis industrien vår skal utvikle seg og finne de gode løsningene som Jan Christian også inne på, drive innovasjon ute i bedrift, så må vi ha dyktige fagarbeidere. Og så skal vi også selvfølgelig ha ingeniører og folk med høyere utdanning. Men vi har vært spesielt opptatt av disse to grupperne, de som ikke har grunnkompetansen, og fagarbeidere våre. Nina, hva skal vi gjøre for å få folk raskt inn i arbeidslivet med riktig kompetanse etter denne krisen? Jeg tror jeg vil starte med å si at gullalderen, den ligger nok bak oss, og Norge blir et fattigere land med denne krisen som dere snakket om i stad. Og da det jo viktig at når vi et lite land, at vi gjør oss konkurransedyktige og satser der hvor vi har våre fortrinn. Nå var Jan Christian inne på hvor vi kan satse. Jeg veldig enig i de temaene. Og da det jo viktig også at vi rigger vårt kompetansemiljø med tanke på det. Og det gjelder egentlig hele utdanningsløpet, fra grunnutdanningen til universitet og høyskoler, og yrkesopplæring. Altså, vi vet jo at våre medlemsbedrifter gjennom våre medlemsundersøkelser, at der det et behov. Så jeg tenker at det viktig å stimulere til det. Og historien har jo også vist oss at jobber forsvinner, men hvis vi har et godt sikkerhetsnett som fanger opp, så blir vi løftet videre og inn i, hva skal jeg si, verdiskapende arbeid, gitt at vi jobber godt sammen. Vi var inne på i den forrige samtalen at selv om vi står i en krise nå, så var det jo ikke sånn at alt var rosenrødt før krisen heller. Vi vet at vi ikke har klart å kvitte oss med arbeidslivskriminalitet, sosial dumping, vi vet at lønnsforskjellene har økt. Hva det som på en måte hovedtrekken i det som har skjedd i norsk arbeidsliv, og hvor enige dere om det, hvis vi begynner med deg, Peggy?
Går det bedre eller dårligere? Altså, det har jo ikke gått så godt som vi gjerne skulle. Det er alt for mange også før denne krisen, som du sier, som sto utenfor arbeidslivet. Og det var jo en av de grunnene til at LO var en av pådriverne til å sette ned dette sysselsettingsutvalget, blant annet, som jo regjeringen til slutt kom oss i møte på. Nå ville jo vi den gangen at det utvalget skulle jobbe mer med jobbskaping, hva må til for at vi skal kunne skape nye jobber i dette landet. Og dessverre så ble det i stedet for et arbeid som gikk mer på hvordan skal vi kutte i trygden og sosiale ordninger, for på den måten hadde man en teori om å få flere folk ut i arbeid. Så la nå den diskusjonen ligge, men vi har vært bekymret for at vi har hatt en for lav sysselsetting over lang, lang tid. Og det tror jeg det blir jo bare forsterket nå. Da er det, hvordan skal vi klare å finne på disse gode ideene som Jan Christian også snakket om, å utnytte de fordelene som vi har i Norge. Det er den måten vi må skape arbeidsplasser på fremover. Vi skal ha en stor offentlig sektor, men vi klarer ikke å drive den offentlige sektoren hvis vi ikke har nok arbeidsplasser i det private næringslivet. Så det må det virkelig en dugnad til når vi nå kommer ut i andre enden av denne krisen. Det å skape bærekraftige bedrifter på fastlandet, ute i distriktene våre, er helt avgjørende at vi klarer det. Mm. Nina, er du enig i at det er den største oppgaven, å skaffe flere jobber? Det er viktig å skaffe flere jobber, for det du startet med å si at 400 000 står utenfor arbeid. Og skal vi holde på vårt gode velferdssamfunn, så må vi skape arbeidsplasser, og vi må få folk inn i jobb. For det er jo sånn at hele velferdsordningene våre, de finansieres jo av de som er i jobb. Og hvis det blir for mange utenfor jobb, så er det et problem. Og vi vet jo også at hvis for mange blir utenfor jobb, så blir det mer konflikter. Jeg har lyst til å liksom, du startet litt med å snakke om 30-tallet, altså på slutten av 20-tallet, hvor vi var i en krise, så man jo at det var mye konflikt. Jeg har notert at samfunnet vårt tapte på det meste 7,6 millioner dagsverk på slutten av 30-tallet. I 2015 så gikk 25 000 dagsverk bort i streik, og det tilsvarer altså 0,005% av den samlede arbeidsinnsatsen. Så konflikten mellom arbeidstaker og arbeidsgiver har blitt mindre? Den har blitt mindre, og det er jo litt av det valget man faktisk tok på 30-tallet, at man så at arbeidsgiver og arbeidstakerne, de er på mange måter siamesiske tvillinger. Og hvis det blir for mange konflikter, så ødelegger man jo for hverandre, og ergo blir Norge mindre konkurransedyktig. Og derfor så stimulerte man til mer samarbeid. Hovedavtalen legger opp til at man sammen skal løse konfliktene og ha fokus på verdiskaping. Og det tror jeg også er helt avgjørende viktig nå. Vi har jo et arbeidsliv som er preget av vi har høy tillit til hverandre. Vi er flinke til å samarbeide, og det har akslet verdier. Og det må vi holde fast ved også gjennom denne krisen. Og det kan jeg jo gi veldig honnør til LO og også regjeringen, at jeg opplever gjennom den akuttfasen vi har vært i nå, så har vi samarbeidet veldig, veldig tett. Og jeg sitter jo tett på bedriftsledere som har vært svært fortvilet, selvfølgelig over egen situasjon, men også ved å se at de ansatte føres ut i lediggang. For dere er jo motparter når dere forhandler, og så samarbeider dere også. Og nå er det jo 1. mai, så det passer godt å snakke om. For man kunne jo alle disse oppgavene som vi har vært innom, alle sier at det at vi har arbeidslivsorganisasjoner som samarbeider om å løse de, det er veldig effektivt, og det gjør at konsekvensene av krise kanskje kan bli mindre i Norge, at krisepakkene blir forhandlet frem, og det er bred enighet. Men selv om alt dette skjer, så er det jo en andel av norske arbeidstakere som synes det er verdt å melde seg inn i en fagorganisasjon, for eksempel. Hva er problemet med det, og hvorfor skjer det, Peggy? For det første så er det sånn at det kjenner en veldig bratt synkende kurve.
Men vi har over tid sett at andelen er så vidt nedadgående, og så er det en annen stor utfordring for oss, og det er at LO sin andel av de organiserte har blitt mindre. Og det kan man liksom tenke seg at ja, kanskje ikke det er så farlig, men for den norske modellen for lønnsdannelsen vår, så er det faktisk viktig at LO, som den brede organisasjonen som vi er brede og representativ nok til at det er vi som kan sette rammene for hvordan lønnsdannelsen skal være, det er en av de viktigste faktorene til at vi faktisk har et så produktivt arbeidsliv som vi har her i landet. Så disse tingene henger veldig nøye sammen. Vi jobber hele tiden med medlemsverving. Forbundene våre jobber intenst med medlemsverving. LO har aldri vært større enn det vi er i dag. Vi er over 950.000 medlemmer, så det gror godt hos oss også, men vi må jo hele tiden passe på denne organisasjonsgraden, for hvis ikke vi er store nok, hvis ikke vi favner bredt nok, så klarer ikke vi å styre den samordningen som må til for å bevare den samfunnsmodellen som vi har i Norge. Så det er kanskje den viktigste oppgaven vår, å beholde den posisjonen. På 30-tallet, Nina, så var det ikke så viktig for arbeidsgiverorganisasjonene å ha flest mulig fagorganiserte, kanskje? Eller hva tenker dere om organisasjonsgrad? Nei, vi tenker at det er viktig med sterke hovedorganisasjoner på begge sider, og var det noe vi så blant annet under oljekrisa, det var jo verdien av å ha sterke hovedorganisasjoner som både er opptatt av å beholde folk i arbeid, men også få folk inn i arbeid. Og det, der tok man jo ansvar for lønnsutviklingen under oljekrisa, nettopp med det for øye. Og det må vi ha med oss også i denne krisen, at vi er det ansvaret bevisst. Og da tenker jeg at for det første så er det jo sånn at vi må på hver vår side være relevante for våre medlemsbedrifter eller for arbeidstakersiden for LO, vedkommende. Vi har hatt vekst nå gjennom krisen. Vi har fått flere medlemmer. Og det har jo vært viktig hele tiden. Hva er det de er opptatt av? Ja, vi har kjørt medlemsundersøkelser hver uke eller annenhver uke for å få tilbakemelding og dermed være en mer en relevant aktør opp mot myndighetene i forhold til hvilke tiltak som er viktig for å stable oss på beina igjen, komme over etter hvert i en mer normal situasjon, og så litt det vi snakket om tidligere, hva er det vi skal satse på inn i fremtiden? Ja, for de som svarer på disse undersøkelsene, hva er de opptatt av? Er de opptatt av å komme seg fortest mulig ut av krisen, eller er de opptatt av grønne investeringer og kompetanse og langsiktige ting? Er det noe konflikt mellom de to? Altså akkurat nå den siste uken så har det vært en sånn akutt fase. Men det er klart at det er noe av det vi jobber med nå, det er en veikart for fremtidens arbeidsliv og næringsliv, og det er jo nettopp å se på hva skal vi leve av i fremtiden. Og da er det jo å tenke fremover, og hva skal være vår naturgitte fortrinn. Så dette er jo på en måte begge deler, må vi være opptatt av samtidig. Peggy, dere har også fått 11 000 nye medlemmer i mars. Ja. I løpet av koronakrisen. Hva er det som har skjedd der, tror du? Nei, det er jo, vi har jo sett det også tidligere, at når vi kommer til krise, så søker folk trygghet. Og det å ha trygghet i medlemskapet sitt, det å ha noen å kunne støtte seg til når du kommer opp i utfordringer på arbeidsplassen, er nok det, den første reaksjonen som vi ser nå. Vi har jo også sett blant annet på spørsmålstillingene til LO-advokaterne for eksempel, som har sin egen Facebook-side, har vært et voldsomt trøkk når det gjelder informasjon på rent sånn praktiske ting og spørsmål i forhold til ordninger og alle disse tingene her. Men jeg håper jo også at folk ser hvilken betydning organisasjonene har da, når vi kommer opp i en sånn krise som det vi har gjort nå. For det er jo helt riktig, som Nina sier, at vi måtte rope litt høyt for å komme til bordet i begynnelsen av denne krisen, så har vi samarbeidet veldig godt, både LO og NHO, også med regjeringer og departementer. Og det er jo helt avgjørende for at vi skal komme oss gjennom dette, og jeg tror det blir også helt avgjørende for at vi skal
komme ut på andre siden av denne krisen og kunne bygge videre, både ved det vi har tapt i mellomtiden, men også det nye som skal bli fremover. Så jeg håper i hvert fall at folk ser at dette, at det å tilhøre en organisasjon, og kanskje også det å være med og forme politikk og forme arbeidsdagen din, er viktig også når du står oppe i sånne utfordrende situasjoner som det vi er nå. Mm. Nina, du innledet med at vi kommer til å komme ut av dette fattigere. Mm. Og det for nå sitter jo, som vi har vært inne på, pengene sitter løst. Hva kommer vi til å stå igjen med når denne akutte krisen er over? Er det noe igjen da til kompetansebygging og til grønne investeringer og til de andre lange krisene som vi også har snakket om? Det må det jo være. For det er klart at vi ønsker jo å ha et godt land å leve i også fremover. Og da tenker jeg at det er helt avgjørende. Og den viktigste ressursen i Norge, det er jo folka våre. Altså det er oss. Og da må vi tørre å investere i det, for ellers får vi ikke heller til grønne omstilling. Mm. Så vi må være optimister, og vi må tørre å, men vi må investere riktig. Og der tenker jeg igjen at det er samarbeid om hva er det vi nå skal satse på for å gjøre de riktige grepene, for igjen å kunne være med på det, hva skal jeg si, verdensmesterskapet som vi er med på. For vi er et bittelite land. Vi klarer ikke å bredde oss på alt. Vi må skalere opp noe og satse på, og tørre å satse på noe. Mm. Du nevnte, Peggy, at nå er det veldig mange som står utenfor arbeidslivet, og Sigrid var inne på at de som først mistet jobben var jo de som hadde lavest lønn i utgangspunktet, og også minst utdanning. Ja. Har vi permittert for mange? Og hva skal vi gjøre for å få folk tilbake i jobb? Hvor lett kommer den oppgaven til å bli? Det blir jo ingen enkel oppgave. Jeg tenker at det vi har gjort hittil er jo krisetiltaket. Det var det som måtte til umiddelbart for å sikre livsgrunnlaget til folk, og også for å sikre at vi tar vare på bedriftene våre, sånn at arbeidstakerne har en arbeidsplass å komme tilbake hjem til. Og så vet jeg at vi tenker hardt. Både LO og NHO og andre plasser akkurat nå, på hvordan vi skal få til den der kickstarten av arbeidslivet igjen når restriksjonene lettes. For vi må jo først komme dit at vi ikke setter smittevernet på spill. Jeg håper vi ikke kommer i den situasjonen igjen at vi må begynne å stenge ned, men hvis vi nå da forhåpentligvis klarer oss å begynne å gradvis åpne opp igjen, Så må vi foreta oss kloke grep for å få folk tilbake i arbeid. Og så blir jo også det med kompetanseheving en mulighet, sånn som også Jan Christian sier, som man kan bruke nå for å gi folk opplæring. Det må vi passe på. Og så må vi fortsette å jobbe med hva gjør vi med de mange som står utenfor, som ikke kom inn i arbeidslivet før denne krisen slo inn, og som kommer til å få det enda vanskeligere nå. Det må vi virkelig jobbe videre med fremover, og ikke glemme det akkurat nå. Mm. Hva kan vi gjøre med det, Nina? Er du bekymret for om vi får folk tilbake i jobb igjen? Ja, det er jeg bekymret for. Jeg er bekymret fordi at man vet jo at jo lengre du går i passivitet, jo større på en måte er veien tilbake. Og så er jeg bekymret for de nye årskullene som kanskje ikke klarer å komme ut i jobb, fordi det vil påvirke deres fremtid både i lønnsutvikling, men også hvilket rotfeste de har i arbeidslivet. Så derfor så er jeg tilbake til det Peggy sier, veldig enig med at vi må lete etter noe som gjør at ikke vi sender folk ut i passivitet, men som bidrar til aktivitet og verdiskaping. Mm. Og det må vi lete etter sammen. Dere høres jo rørende enige ut. Feiring av 1. mai handler jo om å stå sammen mot kapitaleier og bedriftens ledelse, men også om samarbeid, og kanskje det som Nina mener på, altså fravær av konflikt. Hvis du skulle velge, Peggy, det organiserte arbeidslivet og det samarbeidet du og Nina og LO og NHO har, er det mest konflikt eller er det mest enighet? Nei, det er nok definitivt mest enighet, men allikevel så er det jo sånn at på din tid av året
så jo vi vanligvis midt oppe i et lønnsoppgjør. Det passer jo også veldig fint med 1. mai, fordi at da kan man bruke den anledningen til å fremme kravene sine og til å vise at her står det styrke bak kravene. Nå er det jo sånn at gjennom dette samarbeidet så har vi jo faktisk også utsatt hele lønnsoppgjøret i år, så det er jo en veldig rar 1. mai. Jeg har tatt på meg 1. mai nåla fra 2016, der står det arbeid til alle, så den kan jo være beskrivende for situasjonen som vi er i nå også, men akkurat i år så får vi vente med de kravene til vi kommer ut på høsten. Men da ser du jo virkelig at det er uenighet oss imellom. Og det finnes jo en god del politiske saker også som vi ikke har helt samme innfallsvinkel til. Men absolutt mest samarbeid er det jo vi faktisk driver med. Det blir ikke lønnsforhandling i vår, den kommer senere. Det blir heller ikke noe 1. mai-tog, men hvis det var et 1. mai-tog, Nina, hvilken parole ville du gått under da? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tenker at hovedparolen, som er trygghet for helse og arbeid, det er en god parole å gå under. Og så er det jo å styrke fagopplæring og profesjonsstudier. De to parolene, det ligger mitt hjerte veldig nært. Peggy, helt til slutt. Er det arbeid til alle som er din parole i år? Arbeid til alle blir min parole i år. Da må jeg få si tusen takk til alle dere som var med, og tusen takk til alle dere som hørte på. Og så ønsker jeg alle sammen en god 1. mai.